heter Sigurd Svarkmo Lundberg, jeg 16 år gammel. Det her er bildeserien Fantastiske farger. Jeg sånn, tar bilder med telefonen og synes at bildene er flott. Og synes jeg er hver dame på UKM da. For der er jo liksom bare bidra med det man har, det man synes er artig. Og så en av sånn som det, jeg synes det blir veldig flott selv da, synes jeg i hvert fall. Det her er da bildeserien Vår flott natur, og jeg går mye på fjelltur, så det er fint å ta litt bilder mens jeg går på tur, og noen av bildene ble veldig fint, så jeg synes det var ingen grunn til å ikke ha meg på UKM, jeg kan bare delte det med hva som helst, og når det er fint, så er det bare å delte med det, synes jeg. Det her er teppet Kontrastenes magi, og det er et teppet jeg har vevd mens jeg har vært hos farmor, og ja, jeg har vevd på en helg. Med av fillerier da, så synes jeg det er ganske flott med forskjellige kontraster og mye forskjellige farger da. Jeg heter Eirin Ingner og jeg 13 år. Maleriet heter Vår stemning, og så har jeg brukt litt tekninger med kniv til å få fram fjellet. Og så har jeg fått fram litt av trær, og inspirasjonen bak bildet var litt sånn Norges stemning på en måte, med alt av fjell og skog. Jeg heter Emma Isol og jeg 16 år. Og det kunstverket jeg har ordnet heter Tariro. Og er da et bilde som består både av bilder, det er tegning, maling, og så er det klipp og limp fra forskjellige ukeblad. Så det består av masse forskjellige farger da, og litt sånn glede.